President, da en parlamentarikerdelegasjon fra EFTA-landene besøkte Sør-Korea i fjor, forsøkte vi å få gehør for å reforhandle vår frihandelsavtale fra 2006. I løpet av årene har avtalen blitt utdatert gjennom endring av markeder, ny teknologi, nye varer og tjenester som avtalen ikke omfatter. Vi møtte veldig stor forståelse fra både tjenestemenn og politisk nivå, men som de sa, de var mer opptatt av å forhandle fram nye avtaler med nye muligheter i stedet for å reforhandle gamle. Foran oss i køen sto blant annet EU, USA, Brasil, Argentina og Storbritannia. President, begrepet frihandelsavtale er kanskje noe av det mest misvisende jeg vet. Global handel er høyst regulert og helt avhengig av oppslutning om tvistemekanismer som gjør at rett går foran makt, slik som i Verdens handelsorganisasjon. Enkelt sagt så kunne vi sagt at en frihandelsavtale er som et Excel-ark der alle Norges varer og tjenester står oppført i en kolonne nedover, og alle Sør-Koreas varer og tjenester står i en annen, og så forhandler vi linje for linje betingelser og kvoter. Det er derfor handelsavtaler er så kompliserte, tar lang tid å forhandle, men også utdateres over tid. Det er derfor, president, jeg lurer på hvilke gode alternativer de som vil at vi skal gå ut av EØS ser for seg. For EØS-avtalen sørger for at alle medlemsland oppdaterer lover og reguleringer samtidig, og dermed sikrer kontinuerlig friksjonsfri adgang til verdens største integrerte marked. De som vil gå ut av EØS og forhandle fram en såkalt bedre avtale, må fortelle oss hvem den avtalen er bedre for og på hvilken måte. For norske eksportbedrifter og norske arbeidsplasser over hele landet er avhengig av en kontinuerlig friksjonsfri adgang til vårt nærmeste marked. President, utenriksministeren slo i redegjørelsen fast at ved inngangen til 20-tallet er bekymringen over den globale utviklingen større enn den var for 10 år siden. Dette er en type bekymring vi må ta med største alvor. Alt henger sammen med alt, som en tidligere statsminister sa. Det er ikke mulig å stenge grensene, portene og døra og håpe på at alt blir det samme som før. Gjør vi dette, vil ingenting bli som før. Økonomisk vekst og velferdsutvikling forutsetter handel og ikke minst samhandel. President, Putin destabiliserer i sine nærområder i øst i en kontraintuitiv utenrikspolitikk i det som også er våre nærområder. USAs president går til handelskrig mot Kina samtidig som fundamentet for Verdens handelsorganisasjon svekkes og dermed de mekanismene som understøtter verdenshandelen. Er det ett tidspunkt i historien hvor Norge burde vurdere vår tilhørighet til vårt nærmeste verdi- og handelsfellesskap, så er det nå. Og jeg tror ikke det vil overraske noen i denne sal at jeg selvsagt mener at i stedet for å stå med ett bein utenfor, så burde vi gått med begge beina inn i det europeiske fellesskapet EU. Og de har jo plass også, nå som Storbritannia har forlatt fellesskapet.